Eriksen där ute sist. Och där är Magris Paulus och Raio Rine. Det är en enkel feil i angrepsspillet til danskene. Litt overraskende. Dansk spiller som ikke leder denne gangen, og det er kritisk, kan det virke sånn, Christian Eriksen. Følgelig rundt. Ja, det ser ikke bra ut. Her er det noe som har skjedd med Christian Eriksen. Dette her er grusomme bilder. Det er blikket til Christian.